Oh. Er det bare jeg som synes det kult å bli introdusert av Geir Hellesen? Jeg synes det jævlig kult. Men han så faktisk større ut på fjernsyn når han var der. Ok, jeg skal snakke litt. Det er en voldsom titel. I tillegg til å være... Det hørtes ut som at jeg var bare konserntillitsvalgt. Det er jeg ikke. Jeg har vært på Kvernestord, som det nå heter, siden 1986. Jeg begynte som lærling, slik at etter- og videreutdanning fungerer også i praksis. Har vært mellomleder i 10 av de årene. Jeg vet hva, mye av det som er blitt omtalt i de siste to dagers seminar om dette med å være i livsfase og drive livsfasepolitikk. Så er det jo en fordel å være i FLT når du er mellomleder. Du kan både være mellomleder og tillitsvalgt. To goder av samme ting. Du kan være med og påvirke i forhold til den kampsituasjonen du eventuelt er oppe i, også som mellomleder, så det synes jeg er veldig positivt. Jeg skal prøve å ikke trøtte dere med masse statistikk og sånne ting. Jeg kommer heller ikke til å si så veldig mye om Kværner. Vi er jo en del av det Aker-konsernet som dere alle kjenner, med en herværende eier som har fiske som hovedfag. Det er til tider kanskje ganske turbulent. Vi er i stadig omstilling, og vi er i stadig endring, og derfor så er for oss og for meg livsfasepolitikk viktig. Dette ser dere kanskje ikke, dere på bakerset, men for min arbeidsplass så er ikke livsfasepolitikk noe nytt. Grunnleggeren av Stord Verft, eller AS Stord, Ona Ronaheim, ga ut en personalhåndbok i 1951, og jeg har prøvd å gule ut noen spesielle punkt. Hele den siden er i utgangspunktet ganske viktig for denne fasen. Men legg merke til at han skriver, og dette her er 1951, da var bedriften allerede 30 år, at samarbeidet mellom tillitsvalgte og styrene i fagforeningen samt produksjonsutvalgene den gangen er av den aller største viktighet for bedriftsens trivsel og framgang. Det er ganske kraftige ord i 1951. Og kanskje litt nederst, helt nederst på siden. Vi vil gjerne hjelpe våre medarbeidere hvis de kommer i uforutsette vanskeligheter. Og det er det egentlig det det handler om i livsfasepolitikken. Litt annen sak. Vi er alltid optimister. I vår bransje, i olje og gass, så er vi jo stadig vekk i omstilling og endringsprosesser. Det er nesten det daglige ord. Men den største trusselen for oss er jo ikke livsfasepolitikken som vi iverksetter i bedriften, men det er jo faktisk den politikken som våre oljeselskap og vår regjering driver når det gjelder å opprettholde arbeidsplasser. Så oppfordringen fra meg i dag er å bruke stemmeretten til det riktige partiet, så har vi kanskje en fremtid i den industrien. Så fikk jeg sagt det også. Vi har hos oss noe som vi kaller for people policy. Og i all hovedsak, og det gjelder jo både for meg som tillitsvalgt og som leder, så er det dette med å handle om mennesker, og forstå og respektere og gi dem en verdig behandling. Jeg glemte å si innledningsvis at det som Per Fugli har sagt om de big five, kan dere jo prøve å tenke litt på i forhold til gårsdagen, i forhold til verdighet, handlingsrom i eget liv, tilhørighet, mening og likevekt, når en ser på det som Kværner og Aker står for når det gjelder livsfase. Vi ønsker at og håper å ha en preferanse på det som gjelder også din familie. Vi er av den oppfatningen av at har du det bra hjemme, så yter du bedre også på din arbeidsplass. Vi hadde en gang en produksjonsleder hos oss, som ikke var noe særlig fornøyd på jobb, og gikk hjem og
kjefta fruen huden full ved middagsbordet. Til slutt så ble hun frustrert, og det gikk ut over datteren i huset. Og datteren var ikke verre enn at hun gikk og spente katta. Så det er litt, sånn, litt billedlig sånn at det bare forplanter seg gjennom hele familiesituasjonen hvis den ikke har det så bra på jobb. Like muligheter, mangfold, det er også viktig for oss. Så har mange vært inne på dette med fleksibel arbeidstid. Vi ønsker at alle skal ha en god balanse mellom jobb og privatliv. Vi ønsker å fokusere på at vårt arbeidsmønster blir følt slik at en kan kombinere dette med å være på jobb og hjemme. Det ble nevnt tidligere i dag om dette med skiftarbeid. På min arbeidsplass, der jeg var leder, så hadde vi skiftarbeid. Relativt mye skiftarbeid i perioder. Men det er altså mulig å planlegge, mener i hvert fall vi og jeg, at det går an å planlegge den type arbeid selv om det er enkelt i arbeidsstokken som kun kan jobbe dagtid eller trenger redusert arbeidstid. Det er snakk om vilje. Mange har vært innom det de siste dager, vi òg, eller siste dag, dette med å dele opp disse her livsfasene inn i bolker. Det har vi i Kværner også prøvd å gjøre, også i Aker. Det er likelydende policier i begge konsern. Jeg har ikke tenkt å bruke så veldig mye tid på det. Det viktigste er at skal man finne ut hvor man er i livet, så må man i alle fall kunne prate med folk. Og vi har lagt veldig mye fokus på dette med medarbeidssamtale. Og dette med å følge opp. Følge opp den enkelte, og prøve å sette opp en ikke en plan, men i alle fall en utvikling og et oppsett på hvordan man er i livet, og hva er som på en måte har en betydning for den enkelte. Så til slutt, vi har bare 15 minutter, så jeg bruker tida til det kanskje som er det viktigste for oss. Mange av våre avtaler som ble etablert tidlig på 60-70-tallet, har jo enda opp som deler av en tariffavtale, og det synes jeg er ganske fornøyelig. Fordi at det viser seg at det går an å samarbeide med de tillitsvalgte og ledelsen på å finne de beste ordninger og de beste tilbud, slik at den enkelte kan føle seg vel og fornøyd på jobben. Jeg har lista opp en del element som jeg mener er viktig, og som gjør oss som arbeidsplass attraktiv. For den største utfordringen for min bedrift er jo rett og slett å skaffe seg tilstrekkelig kompetanse til å gjennomføre de prosjektene som vi tar på oss. Vi har innført fleksitid, det vil si at vi har en kjernetid mellom 9 og 2. Det betyr at det kan til tider være vanskelig for en operatør kontra en funksjonær å overholde den fleksitiden, men det er altså muligheter til å komme til en enighet om å være på jobb, dog helst innenfor den kjernetida. Så har jeg listet opp dette med korte velferdspermisjoner. Og der er det sånn at mange har ulike behov i ulike faser av livet, og vi har i etter beste evne sagt at fra 1 til 3 dager så får en altså 100% betalt på permisjon. Det kan være seg flytting, det kan være seg tannlege, det kan være seg lege, det kan være å gå til spesialist. Det kan være mange typer behov. Det er også anledning til å gi permisjon utover det, men da ikke betalt, på inntil 14 dager for andre behov. Det avtales med nærmeste. Fretex sine representanter, de nevnte dette her med omsorgspermisjon, og vi har fått innført i fjor rett til 10 dagers omsorgspermisjon, som er 100% betalt, for
ulike faser. Det kan jo være man har gamle foreldre, man har unger som trenger støtte og hjelp når man blir lagt inn på sykehus. De tingene der er omfattet av den ordningen. Sykelønn. Vår bedrift forskutterer sykelønna 100% i 12 måneder, og vi har også klart å få til at vi får feriepenger oppå dette. Vi er en IA-bedrift, med de utfordringer og de forpliktelser som det gjelder. Vi har en egen bedriftshelsetjeneste. En bedriftshelsetjeneste som ikke bare er aktivt i det øyeblikket når man har behov for det, men også er ute i anlegget og ser på arbeidsplasser og vurderer hvordan man jobber og gir oss råd og vink i forhold til det. Mange har vært inne om senior policy, det har også Kværner og Aker. Vi kaller det pluss 58. Med de ulike fasetter som det er. Det er ekstra, noen har nevnt ekstra fi. Noen har nevnt dette med eldre samtalen. Jeg synes også det er en uting i utgangspunktet. Det skal være slik at det skal ikke være om du er eldre eller om du er ung, så skal du jo ha en samtale uansett. Det er jo utløpet, eller det som kommer ut av samtalen som er styrende om du er kommet inn i kategorien senior eller ikke. Vi har, og det er jeg ganske stolt over, fått en egen videreutdanningspott. Det vil si at de som velger, vi har et eget fagskoletilbud innenfor de kategoriene innenfor vi vår bedrift. Dersom de ønsker å ta den fagskolen og videreutvikle kompetansen sin, så får de 80% lønn i en 66% stilling. Det vil si at de går 14 dager på jobb, og så har de en uke studie. Og for det så får de 80% lønn. Dette kommer til å bli utvidet til å gjelde også ingeniørutdanning når den starter med den om halvannet år. Det vil si at de som har gått på fagskole og fullført fagskolen får anledning til å ta videre utdanning og ta ingeniørutdanning, fordi at vår etterspørsel etter kompetanse, den er ganske formidabel. Vi er innskuddsbasert pensjon, vi har maks i henhold til loven. I en livsfasepolitikk så har vi også tatt med et punkt som går på velferd. Der er mange i ulike faser som har ulike behov. Vi har identifisert litt i forhold til dette med velferd. Det er altså ikke alle som har råd til en hytte til 4 millioner kroner på fjellet. Men vi har gitt i alle fall en anledning til at de kan ha samme følelsen, de som ikke har den muligheten, med å ha etablert en velferdsklubb som har faktisk 19 boenheter med relativt høy standard på fjell og sjø. Dette med tilhørighet, mening, da har vi arrangeret idrettsarrangement, vi har rabattordninger, vi har mange, mange muligheter innenfor den velferdsklubben. Vi har en egen familiebarnehage som gjør at en kanskje slipper å stå i kø hos kommunen. Det er jo alltid en utfordring når en kommer i den situasjonen at en har behov for det. Det var i grunn det. Om det er den perfekte arbeidsplassen, det vet jeg ikke. Jeg er i hvert fall rimelig stolt av å være en del av et konsern som har dette på agendaen, og som på en måte har identifisert at vi alle har behov for den type virkemiddel for å beholde folk i vår organisasjon. Per Fugli var innom i går på at vi burde ta en valium og slappe av litt. Vi som jobber i Kværner, og vi som jobber i Aker og Aker Solution, vi er faktisk i en elitedivisjon. Vi har ikke anledning til å ta valium. Vi er nødt til å være på topp hele tiden. Men vårt poeng, hvis jeg skal bruke fotballterminologien som du, Geir, var inne på i sted, så er vi altså en relativt sterk elver, men vi trenger folk på innbyttebenken, vi trenger folk i støtteapparatet, og vi trenger alle de som vi har rundt oss, til å
drive oss videre i den elitedivisjonen som vi faktisk er. Takk for oppmerksomheten.